Velkommen, velkommen, velkommen. Takk. What a beautiful, beautiful day vi har her i dag. It's a beautiful, beautiful day vi har her i dag. Absolutt, absolutt. Vi er back, episode 19. Good vibes, good energy. Men i dag så har vi med oss igjen en legendary, one of the biggest, another, et av de andre hodene, husker jeg snakket om The Mount Rushmore of rap. Vi har et annet hode på The Mount Rushmore of rap her i dag. My brother Lars Vaular, hey, velkommen. Velkommen, velkommen. Hey, Bergens finest. Absolutt. Wow. Det er veldig, veldig kult at du kommer og får fuck with the squad i dag. Vi starter med Ahmed, starter det hjørnet der. Hvordan har uka di vært, Ahmed? Jeg har hatt en chillende uke, altså. Slappet av litt, vært på spa. Var det spa? Det var spa som faen. Spa. Ja, litt sånn rolig uke. Og... Du har begynt å gjøre sånne ting uten meg nå. Ja, I'm gonna lie. Det er... We don't grow up. Pass. Ja, no, vi do all that. Hele tiden, back in the days. All types of shit. Ja. Nå... Vi gjør allerede dette showet her, yeah. Og vi møtes multiple times. Det er sant, unnskyld. Og så var jeg og spiste italiensk i går. Ja, og så møter jeg på Amalie. I ain't gonna disclose no location, hvor det er ditt natten. Yeah. Men, Ahmed pullet opp på jobben min da, basically. Jeg og Ahmed og dama hans var der sammen. Ja. Samtidig. Ja, vi var på samme lokasjon, ja. Ja. Det var koselig, ass. Det var veldig hyggelig. Så jeg har ikke gjort så mye annet enn det, ass. Hva med deg, Amade? How's your week been? Jeg hadde en fin uke. Det var mye greier som skjer. Mye manager-business og mye ting og tang. Yes, du fortalte oss om noen spennende planer som skjer fremover. Ja, jeg tenker egentlig at jeg skal snakke om det neste uke. Fett. Så for da har promoteringen startet, og så videre, og så videre. Men ja, shit is happening. Mhm. Jeg har vært på... Forresten kan jeg bare skyte inn en ting der. Jeg fikk en fake bruker av henne her i går eller sånn. Ja. Jeg ble ekstremt like a motherfucker. Det stod sånn der X-rated pictures. Jeg tenkte, god damn. Det er mange sånne i Oslo. Så jeg at det var fake. Short story til deg. Venninnen min, hun jeg bor med, hun er også artist, up and coming artist. Jobber litt som manageren hennes. Og okay. Noen har laget en fake Instagram-profil da. Av henne. Nei, det er ikke noe gøy. Det er ikke noe gøy. Nei. Men jeg har en sånn. Ja, du har det. Sånn, oh my god, free pictures. Den er sånn veldig humoristisk om at jeg er bare sinnssykt homofil. Det er liksom hele greien. Så det er bare sånn 30 memes. Lars Vaular er sånn, gay liksom. Ja, men det er liksom bilder av meg. Og så er det sånn, meme-format. Sånn tekst oppe. Og så står det gjerne sånn der, alle jeg har håndhilst på har holdt i en kuk. Det er egentlig veldig bra. Og det er den som er bare det er den som bare er Lars Vaular. At Lars Vaular på Instagram liksom. Så bare, det er prime navnet liksom. Og er det den som er Lars Vaular? Den ser veldig official ut på en måte. Det er den som er min som ikke har blue check. Men har du sagt den personen, hei, la meg få Lars Vaular, din jævel? Nei, jeg har ikke sagt noe til han. Men jeg har sagt til Instagram at hei, dette her er en som utgir seg for å være meg. Og så har jeg ikke fått svar. Og så, hei, dette er en som hetser meg. Og så har jeg ikke fått svar. Og så sier jeg, hei, dette er en som gjør hate speech. For det er litt sånn halvveis homohat der, liksom. Men det gikk ikke det heller. Nei. Så den er unstable, fuck, altså. Men vet du hva, you fucking made it. Så jeg begynte å gå inn og like i stedet for. Ja, men if you came to join it, liksom. Alle sammen, gå og rapporter. Gå og rapporter brukeren så han kan få navn. Men er ditt navnet ditt Lars Vaular 666? Nei, NMG. Lars Vaular NMG. Okay, så det er Lars Vaular som liksom er den meme-pagen. Ja, yeah. At Mark Zuckerberg, slutt å fuck around og bare help out the brother. Mark Zuckerberg som er Instagram også? Yes, sir. Meta. Han kjøpte jo opp... Selvfølgelig, det var et selskap nå. Ja. Hva med deg, Lars? How's life? Jeg var jo ikke ferdig engang. Ja, men det kom jo på noen hacke-greier, og så... Det var jeg som avbrytet. Anyways. Så det jeg har gjort denne uka, da, det er å bli invitert på lyttefesten til Malik. Som er broren til Yunus Dar, som er manager til Arif. Og fetteren til Arif. Det var en sykt kul opplevelse. Det var litt sånn, dere vet når Karpe spilte på Skien, når de kjøpte det syke huset. Det var litt den følelsen jeg fikk av å være liksom, du blir invitert, og så kommer du inn, det er DJ, og så plutselig kommer Yunus og bare, hei, alle sammen, dere skal inn i det rommet her. Det blir bekmørkt, vi går inn i et annet rom, det er lysshow, det er dansere.
en helt sinnssyk vibe, masse alkohol, masse kule folk. Så det var jo litt trist å komme hjem dagen etterpå og høre på albumet når du har hatt det adrenalinet mens du har hørt på et album, og så kommer jeg hjem og så hører på det, og da blir det litt sånn åja, det var ikke det her jeg hørte i stad, liksom. Men det er et live, men det er et skikkelig bra album live, ja. Den nye EP-en. Nei, jo, det er EP. Debut-EP-en til Malik. Så den er, alle burde sjekket ut. Det er nytt. Det er interessant, og ja, han kommer med noe nytt på ekte, virkelig. Absolutt. Så, og litt nyere produsenter som jeg aldri har hørt om før, som har vært med. Og jeg synes det var en kul produksjon. Ja, på det var veldig fedt. Litt sånn The Weeknd-vibe, synes jeg også. Litt sånn veldig bra stil. Mm. Men jeg tror at hvis du hadde hørt sangene først, og så gått og sett det, så har du fått en annen følelse. Opplevelse, så har du gått hjem igjen og så hørt opp mer. Mm. Eller, da hadde ikke denne... Absolutt. Downer han kom. That's still good, yeah. But you know what I mean. Jeg synes det også var kult. Ja, for det høres veldig bra. Samtidig som... For det, når jeg hørte at han skulle gi ut musikk, så fikk jeg med en gang tro at ok, dette kom til å være Nora-sound, da. Men det føles ikke sånn ut. Jeg føler det er veldig mye av hans identitet i det. 100%. Det føles litt Bergen ut. Ja, men det gjør det. Han høres litt sånn... han høres bare så ærlig og naiv ut. Eller liksom sånn... det er et eller annet veldig fint med personligheten, altså. Men det er det jeg synes også, at jeg føler at selve EP-en gjenspeiler han veldig som person i selve sounden. Han er en veldig sånn down to earth, humble, veldig, veldig fin personlighet, så... Ja. Jeg spiller fotball med han. Han spiller på lagmåte. Ja, han er jævlig god. Wow. Yngste på laget. Spiller Junis også deg? Ja, ja. Er han god? Ja, han er jævlig god. Han er tett som faen. Ja, det er det. Han løper så jævlig fort, sant? Jeg kan han, se for meg det. Han løper jævlig fort. Jeg kan se for meg det. Pacer. Hva med deg, Lars? How's life these days? Jeg løper sånn halvveis fort. Men ikke så... Ja. Men mest kondis, da. Det er såpass. Hvilke divisjonsspiller er det? Vi spiller i bedriftsligaen. I bedriftsligaen, så ja. Så det er sånn ny turnering hvert halvår, på en måte. Ok. Vinterserie, sommerserie. Vant dere forrige? Vi vant forrige kamp. Men vi endte på fjerdeplass, kanskje. Men det var litt... første kamp så fikk jeg sånn ribbeinsbrist. For vi spilte mot Oslo fengsel. Yeah. Altså, oh my god, er det for real? For real? Altså, nei, de er ansatte. Ja. Ikke de innsatte. Nei. Men ja, så det ble litt sånn her amputert vintersesong. Jeg var ute i sånn her 5 uker på en måte. Men du er back nå. Ja, nå er vi tilbake, men nå er sesongen over. Ja, jeg skjønner. Ja. Du er back i tide for turné. Ja, ja. Jeg har vært og spilt i det store landet. Absolutt. Det lange landet vårt. Vært oppe i nord. Og, jeg gleder meg til dere møter Storo Storsenter. Storo? Ja. I know. Jeg begynte å tenke på Oslo fengsel. Hvilke andre klubber er det der? Altså, det var en veldig tøff start på den vintersesongen. Først var det Oslo fengsel. Og så neste var brannvesenet. Brannvesenet, de er jo bare... 15 svære mannfolk. Which one? Hele. De bare puller opp de beste av Ja, nei, de kom med branddrakten også, de kom rett, det var sånn intimidation 101. De bare kom med alt utstyret sitt. Sånne her branddrakter. Tok det av, så ble 15 kilo lettere. Det var faktisk veldig dårlig. Men er dere da musikkindustrien? Nei, vi er jo et politisk lag, vi. Okay. Vi er et Norges eneste bedriftslag for rusreform. Ok. Så dette er jo på en måte et tverrpolitisk og musikalsk samarbeid. Det her vil jeg se på Norway Cup, altså. Ja, det er klart. Ja, men drømmen vår er jo på en måte å lage en kjendiskup, da, for eksempel. Derfor. Fordi jeg føler denne kjendiskampen på Norway Cup, det er ikke så mye snakk om den lenger. Nei, vi må ta tilbake den. Sånn som denne basketligaen, så 21 Savage er med. Yes. Jeg føler det er et marked her i Norge. Absolutt. Så, og jeg vil ikke helt gi ideen vekk her nå. Nei. Jeg bare sier at jeg jobber med dette, så sponsorer kom til meg. Yes, sir. Så skal vi lage. Yes, sir. Og tenk da Nora Collective mot NMG. Så, mot NMG. Sant? Ja, hvem andre er det som spiller fotball? Det er et godt spørsmål. Nå er det, føler jeg, det er så mange camps, så nå kunne man sikkert faktisk ha gjort det. Jævlig dope, jeg drømte om det før, bare fighting da. Ja, vi kan ha en sånn pauseunderholdning. Ja, men jeg tenker, men Girsen driver og gjør mye som basket og DJing, ungdomsklubbting i Bergen for tiden. Så vi har snakket litt om å liksom,
og basketturneringer, fotballturneringer. Det er jævlig kult. Det er mye som går an å gjøre. Absolutt. NMG for the kids. Ja, for det også. Jeg vil se, dere har sett Stjernekamp på TV, ikke sant? Ja. Det er greiene. Nei, heller fjerne det, og så få på Stjernekamp hvor folk spiller fotball. Det har vært jævlig fett. Ja, altså, med bare kjendiser, liksom. Jeg er helt seriøs. Jeg ser underholdningsaspekter. Det er absolutt. Jo, folk liker å se kjente folk gjøre hva som helst. Hvorfor ikke få de til å gjøre fotball mot meg, sånn at jeg kan knuse absolutt. Sånn at, la meg vinne. Ja, 100%. Fortell litt om prosessen opp mot en skivær. Det er jo på en måte min sånn pandemitid. Jeg begynte i 2020 å jobbe sammen med Geir Hvidsten, som er egentlig en veldig gammel kompis av meg, som jeg har kjent sikkert siden sånn 2003-2004 der. Han drev og produserte en del for den campen Pass It med Ekises og Lille Philip og der. Så han drev og lagde musikk sammen med en kompis av meg som heter Anand, som produserte mange av de første albumene mine. Og så begynte jeg å lage musikk med han Geir nå for første gang, egentlig siden jeg ble kjent med han. Var det tilfellig, eller var det liksom sånn? Det var egentlig meg og han og Anand så linket opp, og så ble det til at Anand jobbet veldig mye på den tiden, og så ble det mest meg og Geir som var i studio. Så fant vi bare ut at vi hadde veldig bra kjemi, og egentlig masse sånne samme referansepunkter fra oppveksten musikalsk som vi kanskje ikke har liksom sånn her brukt så mye da. Han har lagd mye musikk med broren sin Espen Lind og Ingebjørg Bratland som lager liksom på en måte folkepop. Mm-hmm. Så det er liksom en helt annen sjanger. Men jeg tror det ble veldig gøy for Geir å lage litt rapmusikk igjen, og undersøke liksom mye sånne inspirasjonskilder fra way back liksom, som er liksom Outkast, eller om det er liksom gammel Jay-Z liksom, eller ja, gammel egentlig all mulig musikk. Men da begynte vi der Og egentlig har jeg lagd de fleste av låtene sånn rundt 2020, men så var det ikke noe vits å gi ut platen før det gikk an å spille konserter, og så når vi begynte å skjønne at ok, nå går det an å gi ut en plate, så tar jo det også plutselig jævlig lang tid å gjøre ferdig det du holder på med, og du har fått nye ideer. Og, ja. Så vi brukte på en måte en intens periode i høst på å spille inn vokaler på nytt og finne ut hvilke låter vi skulle gjøre og sånn. Så har det blitt en plate om ganske mye om ensomhet, eller liksom mye av det, mange av tankene mine rundt om liksom, jeg tror det kommer fra liksom det å plutselig være masse alene i pandemitid, og liksom men å være alene på et tidspunkt i livet der du har liksom blitt voksen og fått barn, og jeg var skilt og var liksom masse alene med ungene og på en måte alene med masse ansvar da. Så det, jeg tror at jeg prøver å utforske de følelsene rundt den de siste 5 årene i livet mitt da. Følte du du fikk brukt den koronaperioden til refleksjon, fordi at man for første gang fikk en stopp i verden som ga deg muligheten til å actually reflekte litt på den tiden som har vært da? Jeg synes at det var, altså for meg så var det veldig deilig at verden stoppet opp. Jeg er enig med deg, ass. For du, når du lager musikk så, eller begynner å gi ut album og få liksom en rytme i det, med at det er liksom plateselskaper eller management eller liksom booking som på en måte har sine ting som de vil få gjort og få solgt, som da er konserter og plater og whatever ting liksom, men de vil jo at du skal
du skal gjøre noe hvert år på en måte, eller i hvert fall de vil vite når det skal skje, og de, jeg har lyst til at folk skal være fornøyde med de du jobber med og sånn, så av og til så blir det til at ja, jeg skal lage et album, eller jeg skal, ja, det kommer en single, eller, og så setter du opp konserter, og så blir det en liksom et jag etter å få ut musikk på en måte. Og det å stoppe den merry-go-round liksom, og bare vite at du lager musikk fordi at du bare prøver å utforske noe i deg selv, da. Og det å ha liksom den situasjonen der verden stopper opp og så bare plutselig skjønner at oh shit, nå gjør jeg det bare for meg selv, eller liksom det var veldig deilig for meg, da. Det er noe som vi fans ikke tenker på før det. For ofte er fans sånn, å, dropp mer musikk, hva skjer? Dropp album, mer musikk. Mm. Og så er det behind the scenes, hvor man på en måte dealer med labelet, dealer med forskjellige partnere. Mm. Så den delen føler jeg ikke vi fans tenker på, da. Nei, men ja, og kanskje man ikke tenker på liksom at artister har jo, vi har jo liksom et ansvar for at det er bra det du gir ut, og at du føler at du liksom ja, utforsker noe nytt og ikke repeterer deg selv. Men samtidig, jeg vet faen, gjør det for de riktige grunner da, på en måte. Det er litt interessant at du sier det, fordi for eksempel da, min største artist som jeg hører mest på av alt, det er The Weeknd. Og jeg savner jo The Weeknd når han var The Weeknd back in the day. Mm. Så for meg så elsker jeg når artister holder på det de en gang hadde, på en måte. Yeah. Og ikke lager noe nytt. Mm. Mens med andre artister så vil jeg at de skal lage noe nytt, kanskje fordi jeg følte ikke det de lagde først. Eller... Men det er også veldig, veldig subjektivt, da. Hvor lenge har du vært i go-mode, egentlig? Fra liksom du startet med go-mode til nå? Til folk begynte å forvente det, da? Nei, altså, jeg lagde jo musikk før jeg på en måte ble en soloartist og liksom fikk en karriere. Så lagde vi ga ut mixtapes og vinyler og alt mulig ting independent før jeg på en måte ble en soloartist. Var det Lars og Tian, eller Tiana Lars? Det var Tian og Lars, men så var det også Freakshow før det. Stemmer, da var vi fire stykker liksom, og så vi ga jo ut liksom, vi hadde jo på en måte, jeg hadde jo på en måte gitt ut liksom noe du kunne kalt album før jeg var en soloartist. Okay. Men når jeg ga ut første skiven min i desember 2006, eller 2006, min første solo, jeg er fra Bergen. Den kom den høsten 2006. Og det er jo en hel independent release som vi bare trykket opp CD-er selv og solgte det. Men etter det så kom det en plate i 2009, og da hadde jeg på en måte neste albumet ganske jobbet ferdig til at det kom i 2010. Så kom det etter i 2011. Var det helt om natten? Helt om natten, ja, helt om natten kom i 2010 med rett opp og ned. Og da ble det liksom, det var liksom nasjonalt gjennombrudd, selv om kanskje jeg egentlig hadde et nesten nasjonalt gjennombrudd året før, men det er liksom... Solbriller på? Ja, solbriller på, og da spilte vi festivaler og sånn liksom, og på en måte var ganske mye overalt, men kanskje litt mer sånn, jeg vet faen, underground, eller bare... Rett opp og ned var det du begynte da var det jævlig mye greier liksom, da var det drit mye greier, men de årene der sånn, så hadde jeg allerede masse materiale lagd fra før, sånn at da kunne du bare... Da visste jeg at jeg var på en måte et år foran hele tiden, liksom. Mm. Men så... Ja, så... Skjedde livet. Ja, så skjedde jo livet. Men jeg har gitt jo... Men jeg ga ut et album kanskje sånn annethvert år. En stund etter det, og liksom frem til 2016-17, så tok jeg... En pause til 2019, på en måte. Mm. Når var det du fikk barn, første barnet? 2012. Ja. Men 2012-2013 kom det der 1001 hjem. Ja, stemmer. Så det albumet lagde jeg på en måte når han første gang, Vilfred, kom. Stemmer. Så, Vilfred, ass. Jævlig kult navn. Shoutout Vilfred. Shoutout Vilfred, ja. Det er den andre kunden din.
Jonathan. Jonathan är Wilfred. Charlotte han också. Och så vi snackade om du har gett ut projekt ganska konsekvent sedan den person eller tiden där. Stor diskografi, ass. Absolut. Ja. Och men det jag lurer på för att du är nu blivit du är på något sätt jag var ju i Bergen en period och jobbade med musik och bevegde mig i de cirklar. Mm. Och där fick jag lärt väldigt mycket om Bergens kultur, Bergens byn. Og hiphop-kultur, altså hiphop-historien i det stedet da. For you gonna learn, ja. For det ikke sånn som her. Det gonna teach you. Der det jo, og det du har jo nå på en måte blitt, jeg føler alle sammen på en måte den enighet om at Lars Werler is the goat of is Bergen. Facts. Mens her i Oslo så har man jo mange goats på en måte. Man kan diskutere litt. Ja, litt med ever. I Bergen så føler jeg liksom at de fleste enige om at Lars Werler på grunn av katalogen hans, impacten hans, soundet, og måten folk har på en måte adoptert hans sound og hans på en måte flow patterns og måten å ti ting på de tingene der, så han blir liksom betraktet som det goat der borte. Mitt aller første minne med Bergens rap, det deg. Jeg jo veldig ung, sant? Så når du slapp rett opp og ned, det var jo det eneste jeg hørte på når jeg var 10 år gammel. Mm. Og du var kanskje mitt første møte med Bergens dialekten også. Mm. Sånn du introducerade Bergen till mig selv om jag aldrig har varit där för. Mm-hmm. Men du har inte varit där för. Det är nej. Så jag följer att du har i hvert fall varit med och forma en norsk hiphop och rap för min del i hvert fall. Och så lurer jag lite på när du startade med musik, vem var det som introducerade dig till norsk rap? Till norsk rap. Eller var det noe du bare sånn, ah shit, jeg skal gjøre det her liksom? Ja, nei, jeg tenkte ikke så mye på norsk rap når jeg hadde lyst til å begynne å rappe. Mm. Det var jo bare fordi at jeg hørte på Tupac eller Wu-Tang eller et eller annet. Og syntes at det var jævlig interessant, eller kult, og musikken var fet liksom, eller jeg vet ikke. Og likte å rappe mer på sangene liksom. Men Gearson er jo på en måte den sånn lokale fyren som var på en scene og rappet, og jeg tenkte at dette kan jeg jo gjøre, liksom. Mm. Og jeg tror at det er veldig mye av Bergen sin sånn her rappscene er jo veldig inspirert av på en måte oss, vil jeg si det, men mye har jo utgangspunkt i liksom storebroren til Gearson sin CD-samling. Okay. Liksom at det ganske mye utgangspunkt i det liksom. Da. Og han liksom la ut en skive nå også. Ja. Big med Sexy Angelo. Og Angelo ga ut en plate. Jeg er med på en sang der, faktisk. Okay. Den kom i desember. Den var veldig, veldig, veldig bra. Ja, absolutt. Jeg likte det. Men Shout out Big Sexy. Ja, shout out Big Sexy. Ja, Gearson var jo på en måte en sånn lokal inspirasjon. Han også er jo en staple i den byen der. Som er, men han er jo fortsatt liksom still running shit, som jeg mener. Han er jo det er jo the Jay Prince of Bergen, som jeg mener. Og han er en person som har så mye kjærlighet for, så mye respekt for. Fordi at han ga meg også en sjanse til å kunne jobbe med musikk og kunne gjøre det. Og ikke bare meg, men a whole lot of brothers. Og på den tiden der, så liksom, i Norge, så er det liksom, det er kanskje ikke så ofte at folk drar folk inn i varmen på den måten som han gjorde da, som han har gjort med mange. Mm. Og han er jo da, hvis vi ser på Dårlig Bane, Martin Hazy, Angelo Reira, hele den waven av Bergens rap, så er det jo Gearson som på en måte har fått dem inn, pushet dem inn, gitt dem guidance. Og han er veldig sånn der, det er ikke bare rap liksom, han er liksom en big homie da. Mm. Som folk kan chatte med om forskjellige ting, han har mye erfaring, han har kids og familie, så jeg kunne liksom kaste ball med han ofte om masse forskjellige ting. Det gjør jeg fortsatt, og det også er en ting som jeg har jævlig mye respekt for. For selv om jeg ikke er der lenger og er på label og jobber der borte, så er det fortsatt the same love. Det er fortsatt, når jeg møter han, han sa han kommer hit også, touching the streets, hey, han også. Det er jævlig fett. Og så jeg har masse kjærlighet for Gearson. Og dere er jo, han er jo dere er fortsatt rocking. Ja. Nei, det er jo samme. Vi spiller de samme konsertene som vi gjorde for Nei, men det er kult, for ofte så er det en fallout at one point med enten folk vokser fra hverandre eller ditt og hverandre. Ja, og vi har jo reist så mye sammen at det har definitivt vært perioder der det har vært vanskelig liksom. Men nå er det bare, vi er bare veldig heldige som kan gjøre dette enda liksom, og reise rundt og
spille musik. Det är ju helt nydelig. Absolut. Och Gerson I tillegg til det, han har ju då som de fleste vet, men hvis ikke dere vet, Gerson var part av en da legendarisk rapgruppe som heter A-laget. Det da var Gerson og det var Stor P, som er Another Goat. Mm. Og The Late Great Vågar. R.I.P. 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 Yes. Og med det så vil jeg også spørre deg om om Vågar og Vågars på en måte rolle, for NMG var da det kollektivet dere startet på den tiden der. Og hvordan ble du kjent med Vågar egentlig? Nei, vi ble jo kjent på, jeg tror kanskje første gang jeg møtte han så var det I studio. Mm. Eller, jeg litt usikker, men nå det de første minnene, liksom at vi lagde en sånn sang med jævlig mange eller den heter Bergen Represents Part 2. Dette var på en tid der det var liksom sånn her det var ingen som hadde et studio. Nei. Det var liksom veldig sjeldent. Så det å få liksom tilbud, jeg hadde lyst til å komme I studio og rappe, da det var veldig spesielt. Mm. Så jeg hadde liksom blitt spurt sammen med mange andre om ja, nei, det skal være, vi skal lage en sånn sang. Og så var Vågar der. Og det, han to år, eller var to år yngre enn meg, men veldig den samme personen som han alltid var, fra første øyeblikk, liksom. Mm. Så han, jeg husker det var noen folk som pleide å si sånn her, at han, ja, han der, han går rundt og sier at hiphop en subkultur. Mm. Og de mente at liksom at han brukte ordet subkultur feil, og da var han liksom sånn 13 år så jeg, og jeg visste ikke hva subkultur var I det hele tatt, men jeg hørte at det, de sa at det var feil, men så gikk det noen år, og så tenkte jeg tilbake på det nei, det var jo helt korrekt, det var jo subkultur altså. Han visste det shitet, og han, greien med han var at han visste jævlig mye shit, jævlig tidlig liksom. Han var jævlig smart helt sinnssykt, jeg så den samtalen I går bare for å se om jeg kunne komme på et eller annet vi kunne snakke om med han og faen, så mye greier han der fyren men det var det, han var jo bare en sånn svamp som tok til seg informasjon og så når han møtte noen som kanskje det passet å snakke om det med så kom det ut igjen og så liksom tok han det med seg videre lærte han noe nytt der og gikk videre men det jo, altså han, vi var I USA liksom Jeg var I USA og spilte på South by Southwest, som bransjefestival der A-laget og Lars Bøhler var booket til hiphop-delen der. Og så ble vi kjent med noen rappere fra Austin som vi hang ut en uke etterpå festivalen var ferdig, så bare hang vi ut hjemme hos de og gikk I studio der og fikk liksom vår lokale lille gjeng der. Men da var det en del sånne samtaler som small talk som Vågar bare evig god på. Uansett hvor du setter han liksom, så han var bare så jævlig god på å bare snakke med hvem som helst. Sitter liksom og snakker med sånne 40 år gamle gangbangere om... Ja, de snakker om liksom probation, og de har noen ankle bracelets, og, men så finner de ut at vi har mange ting til felles, og liksom, en greie bare sånn, ja, alle liker chicken. Og så er det liksom, ja, ok, chicken. Og Vågar liksom sånn, I can't understand where you put the... Waffle, chicken and waffles. Is that a real thing? Dere tar chicken and waffles. Og så de bare driver og litt sånn der amazed av hverandres tradisjoner og sånn, og våger å fortelle sånn der, when we eat the waffles, we take the sour cream on the waffles. Og han der duden Rico bare, wow, what are you talking about? Vågar, man, you need to get down to Atlanta. It's a black man's heaven, you know. Men bare, han var bare evig god på small talk, da. Og komme seg rundt og snakke med alle mulige folk. Ekstrem kunnskapsbank han gang der hadde. Det var RIP til Vågar, altså. Og den impacten han har hatt på, ikke bare på norsk rap, men på norske rappere.
Er helt ekstrem liksom, og det har fått meg faktisk veldig mye til å tenke på min egen legacy as a human being, da. Ikke i musikk og sånne ting, men bare som et menneske, og hva jeg legger igjen hos folk, hva slags conversations jeg har, og liksom de tingene der, da. Så triple salute til Vågar. Jeg har en story til som jeg vil innpå, som er jævla funny, og det var når vi gjorde Min Feil remixen. Backtrack tilbake til helt ny. Han nettopp, jeg ble kjent med en kar som bodde i en leilighet her borte. Vi lagde en låt sammen, min første låt. Jeg husker når du skrev den. Yes. Den sto skrevet på to A4-ark. Yes. Og han sa til meg, yo, hør på den låten her. Han, ja. Acoustic type shit. Ja. Og så leste han bare den opp. Jeg freestyler den R&B-låten her, på soverommet. Og på dette tidspunktet, jeg var heartbroken. My heart was broken. Yeah. Og jeg nettopp slått opp med min første girlfriend, Shara Hu, forresten. Jeg skal ikke si navnet hennes, men hun fikk nettopp baby, så kjære hun. Triple salute. Og så jeg var heartbroken, og tenkte, ok, nå må jeg bare skrive en love song for get her back. For det var jo sånn man gjorde back in the days. Man tok en boombox, og så sto man utenfor vinduet. Jeg tenkte, det var den perfekte planen. Så jeg setter meg ned, jeg begynner å skrive, og jeg har en storebror som lager musikk. Sant? Så hey, don't laugh at my pain. Nei, det var noen Ja Rule shit. Det var noen Ja Rule shit her. Det var Thug singen. Yeah, Thug love. Yes. And I know you're getting bored. Så jeg skriver denne låten her da, og så recorder vi den, og så spiller jeg den av for litt folk, og folk sier, ja, men den her, det er en bra låt. Og så tenker jeg, la meg sende den. Og så sitter jeg på Facebook sammen med fetteren min Mahad. Triple salute Mahad også. Kjære til Mahad. Han sier til meg, inn på Facebook, så ser jeg at jeg er venn med Lars på Facebook. Som er veldig random. Yes, veldig random. Men du vet når jeg bare venner med rappere. Du vet, det er også that lifestyle. Og så bestemmer jeg meg for å sende den til Lars. Jeg sender den til Lars. Jeg tenker, han kommer ikke til svaret engang, skjønner jeg mener. Jeg bare skriver sånn at typen bare syntes du eller et eller annet i den duren der da. Plutselig han sender meg en melding tilbake. Han sier, hey, jeg likte den låta her. Let me jump on it. Yeah. Let me grab that shit. Let me jump on it. Jeg tenker, no. Første tanken min var, dette må være en fake bruker. Så jeg mener. Jeg begynner å spørre folk liksom, det var Lars Væland, min page. Og så fikk jeg, du gjorde det hella quick også. Får tilbake verset. Jeg husker den dagen. Jeg kommer alltid til å glemme den dagen, ærlig. Jeg fikk panikk. Jeg ringer alle gutta mine. Jeg sier, everybody, kom opp til leiligheten nå. Jeg tør ikke å høre på den selv lenger. Jeg sier, alle gutta, kom opp. Alle gutta, husker du? Ja. Leiligheten var full av niggas. Ja, sverger. Vi spiller, vi hører på den, og så tenker vi, plutselig hører vi Lars Væland vocals. Niggas go crazy der. Jeg hører ikke hva han sier, for vi driver og hopper rundt. Ja. Vi skjønner ikke hva han sier. Vi turner opp til det. Det er en rolig sang, og niggas turner opp. We go crazy, man, bitch. Championship still. Det var en great experience. Det er kanskje en av, i musikk, så er det en av de beste tingene som er. Er det låta ute? Låta ute? Den har ikke jeg hørt engang. Det er dritbra. Jeg hørte på den i helgen, faktisk. Det er tune, det der. Det er real motherfucker. Dog Emotion. Det er på Lars sin EP Volume 1, tror jeg. Ja, det er Loading, heter han. Ja, Loading, ja. Jeg tror det er en eller to. Det er nummer en, tror jeg. Det er nummer en, ja. Stemmer. Så det var, og det var min første låt, så det var min intro to the game. En goat feature. For vi visste ikke, jeg visste ikke at du drev og chatta med han og på en måte var hvem han. Bro, jeg visste ikke det selv engang. Nei. Du var veldig usikker. Jeg bare sendte den, og så kjære Maha, det var han som, for jeg sa at han, nei, ikke plage han. Og så sa han, jo, send. Jeg har en annen ting som jeg også har lurt på, som jeg har lyst til å snakke med deg om. Husker du den perioden alt som papa var fra Bergen? Det var en gap på kanskje sånn 5 år. Everything som var papen i Norge, som folk snakket om, var fra Bergen. 100%. Hva tror du skjedde? Ikke at det ikke er noe lenger, men jeg mener bare at nå var forrige gang vi fikk en big rap. Nå snakker jeg rap da, for det kommer jo alltid bra musikk fra Bergen, men big rapper ut fra Bergen. Vet du hva, kan jeg svare på det? Ja. Jeg tror, eller for min del i hvert fall, så er det bare noe med den Bergens-dialekten som er så jævlig sexy. Sexy? Ja, det er så sexy. Hvis en kar snakker, har Bergens-dialekt, he's a 10 straight away. Såpass. Så det er bare noe med den dialekten som bare hitter
etter ASMR-en i bakhodet mitt. Det er helt, helt... Sexy er den ikke. Jo. Men den er hard. Ikke på damer, ikke på damer. Ja, på damer er det veldig sånn aggressivt. Ja. Men på karer så er det bare sånn, ja, man, jeg bare chiller, livet. Ja, det er veldig sånn der, den played, det er sånn, jeg har jo min teori om at Bergen er jo Norges sørstaten, da. Det er Norges Houston, Norges Atlanta. Det er en annen sound, en annen poeng. En annen, de har veldig på en måte, samhold og tilhørighet til hverandre. Mm. Og antall musikk, altså hvor mye musikk de pumpet ut i en periode. Yes, ja. Yes. Men og det de samholdet bergensrappere har, absolutt. Det er noe helt eget i forhold til hva bergensrappere i Oslo. Mm. Det er noe helt eget i forhold til hva Oslo-rappere har. Ja. Her er det så mye competition. Mm. I Bergen så er det mer sånn... Du er dope. Du er dope. Ja, la oss gjøre noe. Det er fordi de rapperne i Bergen er fra Bergen og bor i Bergen kanskje, men i Oslo så vil det være rappere fra hele Norge på en måte. Ja. Og det er her bransjen ligger. Jeg tror det er veldig mye å si at det er her bransjen ligger. Ja. Mm. Det, er liksom, det tror jeg er det viktigste. Det gjør til at folk er liksom greedy på sånne ting som det der. Ja, men altså det er fordi at, og når du er i Oslo så tenker du også liksom at alle i Bergen er venner. Ja. De er jo ikke. Men er det mye gangshit? Jeg har ingen kommentar. Men nei, men altså det er jo... Ja. Nei, du er ikke alle som er venner, det er bare det at, men det ser jo litt som fra utsiden alltid. Men så følte jeg når jeg var der borte, så følte jeg at jeg ble embraced helt sinnssykt av alle liksom. Jeg kunne gå inn og jobbe med whoever I want. Jeg fikk liksom, jeg jobbet med Lars, jeg jobbet med Store P, vi gjorde en låt sammen, jeg var i studiet med Kamelen, gjorde noen låter. Og det var liksom bare helt... Men du fikk en crazy entry, du jobbet med Lars før du faktisk var i Bergen. Kanskje det var det som gjorde at jeg ble solidified når jeg dro ned dit. I don't know, men i hvert fall folk så mad love da. Og jeg føler at hver gang jeg spurte noen om å jobbe, både senter eller artister, så ble jeg møtt med liksom sånn en annen energy enn det man møter på her da. Hvor det er liksom mer, hvem er du, hva slags følgere har du, hva slags value har du, mer enn liksom la oss create. Sammen together da, til og med hvis vi fucker med deg. Kanskje det er fordi du var fra Oslo? Ja, kanskje. Men det er sant, altså, jeg også har tenkt at... Ja, det er sant, de trodde du var fra Oslo. Det er sant. Ja. Men du er egentlig fra Risør. Nei, jeg er egentlig fra Vegårsje, nabokommunen til Risør. Ah, okay. Men familien min bor i Arendal, så hvis noen spør meg, så sier jeg bare Arendal, for jeg vet hvor Vegårsje er. Og Arendal er liksom hubben av det. Ja, det er bra stedet. De har bra bobling. De har det. De har det. Top notch bobling. Er du god i bobling? Nei. Men, kasting, jeg har sagt, det er altså bowling en gang. Du sier du ikke fuck med det, er det alvor? Hvorfor lever du står her og lever? Men det er fordi at på den bowlinghallen så er det billiard, det er all types of shit, det er liksom en cultural hub, okay. Folk møter og bare linker opp og bare... Det var det merket, det var liksom en hatspate. Ja, absolutt, absolutt. Så det er good times der. En ting som vi må innom, veldig kul ting. Jo, forresten, før vi går innom det, Big Motherfucking Lars Vaular skal headline Bergensfest. Yes, sir. Let you not hang. Det er jo faen meg. De skal henge. Yes, for sure. Han for kan henge og slenge. Og det er jo, big. Det er jo big like a motherfucker. Det er, eller... Er Bergens, hva har du sagt er biggest? Øya eller Bergensfest? For du har allerede headlinet Øya. Ja. Som var i seg selv. Men dette Bergensfest i år tror jeg er større. Og så er det jo Bergen, som betyr at du er på hjemmebane foran yo people, your kin. Det samler folk der. Ja, nei, det blir på en måte en stor dag. Ja. Sist jeg var på Lars Vaular Headline Festival, så var det på Øya. Jeg vet, du har hørt mye om det, men homie var for meg, hadde på seg en syk kjole, hang opp i noe Superbowl. Men hvor lenge hadde jeg den kjolen på? Ikke så lenge. Nei, det er en big mess. Jeg snakket med noen, de bare, jeg var sånn, jeg hadde på han i 2-3 sanger, men det var liksom bare, det var på en måte intro-delen. Ja, og så etter det hadde du gjort tracksuit. Men greien, du må jo si at det er fløy. Ja, det fløy oppe, jeg skal akkurat si det. Han fløy oppe som i fucking Superbowl type shit. Og vi stod der i regnet. Og det var faen meg helt sykt, altså. Absolutt. Men for jeg har snakket med mange som ikke har vært på konserten, og bare sånn, de bare, ja faen, du gikk med denne kjolen hele konserten. Jeg var der, jeg trodde det. Fordi folk ser et bilde, og så, ja, han hadde det på en konsert, så tenker de sånn at det er liksom hele konserten. Men det er sykt at det er så lite som skal til for å få tak i oppmerksomheten til folk. Ja. Og ta på den fucking kjole, liksom. Ja, det er noe Jeffrey shit. Jeg ville på en måte bare gjøre meg ferdig med alt det der
showbusiness-greiene på første tre låtene. Ok, jeg flyr, jeg har en kjole, it's done. Trenger ikke gjøre noe mer. Alt det her driter dere holder på med, det ikke viktig. Nå det bare konsert. Men en annen ting som også, det jeg husker best fra den konserten, som jeg synes var jævlig fet, bare sånn sprinkle on top, var de laserne på trærne. Ja, det var masse greier ute der. Det, ja, men det var de helt opp, kaos. Liksom, de det ga jo ingen mening. Nei. Det var jo fucking Star Wars. Det var helt og crazy. Røyk og... Helt crazy. Det var og så sto det dato, og så bare alle bare snudde seg og bare, hva er den datoen? Når er det? Hva var det for noe egentlig? Hva var datoen? Det var en dato til et eller annet. Det sto en dato. Droppet du noe etter det? Det, akkurat det på skjermen bak? Det husker jeg. Nei, på trærne og sånn, så stod det liksom 26. i trærne. Kanskje det var en fail. En kodefeil. Nei, hva kan det ha vært? Jeg husker ikke helt hva det var. Nei, for jeg husker, jeg tenkte... Men det var mye rare greier. Det var jo det jeg husker, er at de som jobbet på scenen, sånn, de, hva heter det? Ja, de som skifter ting og sånn, liksom. Mhm. Hun ene var klædd ut som Snehvit. Det var masse crazy shit som skjedde på scenen. Jeg bare, Det var fullt kaos. Ja. Den konserten var helt... Hadde du tatt syre på den konserten? Nei, nigga, you're going up. Etter showet der skjønte jeg forskjellen på headliner på festival, og på en måte være booket til å spille på festival kanskje litt tidligere, og headliner den kvelden. Eller ja, den da får du lov å fly, og da får du lov, ja. Da kan du gjøre hva som helst. Jævlig heftig. Det er liksom som Superbowl halftime showet til. Superballs, man. Ja, Superballs. Superballs på Tøyenparken. En annen som har headlinet Bergensfest. Post Malone kommer til Norge lørdag 22. april. Det er en lørdag, ass. Det er en lørdag, som er kult i seg selv. Hva tenker dere om det? Hva synes dere? Jeg har ikke catchet Post Malone live ever, egentlig, ass. Har stått på, for jeg ser liveshows av han, så han går crazy. Mm. Og spilte ikke han på blå en gang? Jo. Og ble nektet å komme inn på Fisk og Vilt. Ja, hva var det for noe? Det var jævlig lettest. Jeg står inn på Fisk og Vilt, og så ser jeg ut, og så ser jeg han død. På Fisk og Vilt var det en svær pakke som var jævlig sinnet. Og han sto der liksom, og Post Malone, sin manager, han står der bare sånn, kan vi komme inn, blablabla. Og han bare kikket på en sånn der white boy med braids. Og på den tiden var han ekstra, ekstra. Mm. Og han var sånn, hva faen, stille bak i køen. Du skjønner hva jeg mener? Og han bare sånn der, og hun dame prøvde å forklare han, no, he's an artist, he's from the United States. Og han bare sånn, hei, gå bak i køen. Men hvor tid var det da? Dette her var White Iverson-tiden. I en single ute? Han hadde en stor single. Ja, ikke sånn, hadde ikke den første sånn super big. Nei, det var før. Hva heter han, den med 21 Savage? Rockstar. Ja. Det var liksom den første det, men var ikke congratulations for det? Jo, men det kan godt være. Men jeg husker bare at jeg så han på, vi spilte på samme festival i, hva heter det? Larvik? Nei, hva heter den? Stavern, ja. Og da hadde ikke jeg hadde hørt White Iverson og denne Too Young To Die, den digget jeg liksom. Men jeg visste ikke at han var liksom verdens største artist. Sånn, jeg trodde han hadde de to sangene, og så hadde jeg på en måte ikke følt så mye med etterpå det. Men så jeg sånn der at det var liksom sånn der 6 billions, så hadde jeg hørt den helt sangen. Jeg husker bare, jeg visste ikke at billioner, at det var liksom... Han er stor liksom. Ekstremt, ja. Veldig sånn, veldig sterk sånn meloditeft. Han var liksom... Han var dødskul, men han var en utrolig chill person. Alltså han kom bara bort med bara, för jag hade fått en sån där, jag hade glömt att ta med mig jacka, jag tänkte det var sommar och sånt. Så jag kom på sommarfestival och började frysa med en gång, så jag spurte en av de där som jobbat där om jag kunde låna en jacka, så fick jag en sån där Clas Olsson jacka. Nice, så tog han på mig, stod jag där och så kom Post Malone, han bara... Nice jacket, man. Og så begynte vi å preke. It's Klaas. Ja, yeah. It's Klaas Olsson. Yeah. Swedish dude. Men han var super chill. Tok vi en tatovering. Han er... Dere tok en tatovering? Ja, han Maserati. Ja, tatovert og noe greier. Ja. For de er jo samarbeidet mye, tror jeg. Ja, de var kompiser. Mm. Så det var... Han var super down to earth. Of course, han skal spille Telenor Arena. Hva tror du? Telenor Arena. Ja. Vi trenger en ny arena, ass. Ja, det er så lød lyde. Ja, det er det. It's an experience. Er det større eller mindre enn Spektrum, liksom? Det er større. Mye større. Mye større, men Spektrum har en nice... Dobbelt så stort. Så det er det som er problemet med Post Malone. Han er såpass stor, han må spille på Telenor Arena. Mm. Men igjen da, så hvis vi hadde hatt en Spektrum bare... 3 ganger større. Arena hadde vært perfekt, altså. Den type liksom arena. Lørdag 22. april, go cap them tickets. We gonna be there. It's gonna be hot.
Vi gleder oss. Jeg har jo Post Malone, en sånn artist som jeg ikke hører så mye på, men som har mange låter som jeg synes kule, liksom. Mm. Så jeg gleder meg til å se han. Jeg gleder meg til å se han føle musikken så hardt at folk tror han på crack. Ja. Har du sett de videoene? De videoene hvor han spiller live, ja. Og folk legger ut som hva skjer her. Jeg tror han bare putter inn og lærer FBA. Han bare føler musikken så hardt, tror jeg. Det er bare noe, fordi det kan jo hende liksom... Mange artister er jo kanskje på spektret til å være autistiske. Ja, sikkert. Så man liksom, i hvert fall med meg da, når jeg hører musikk, så bare, det skjer noe i kroppen min, og det bare kiler, og man blir helt sånn, åh. Han buster virkelig, fordi musikken er så spa. Nei, men I respect it. Jeg tror du hører mye mer på, eller har hørt mye mer på Post Malone enn du tror. For alle er låter her og der som du på en måte har bumpet mye. Billboard ga ut en liste av sine topp 50 rappere. Fra Bergen. Kjære av Billboard. Og topp 50 rappere. Vi kommer til å ta utgangspunkt i topp 10-lista deres. Amit, take it away from the bottom. Ja, vi tok topp 10, og der er det nummer 10 er Nicki Minaj. 9, Snoop Doggy Dogg. 8, Drake. Nummer 7, Lil Wayne. 6, B.I.G. 5, Eminem. 4, Tupac. 3, Nas. 2, Kendrick. Og nummer 1, Jay-Z. Hov. Bare før vi går inn på den lista her, og begynne å diskutere det, så vil jeg bare høre meg, for i sted, når du sa, du snakket om impactene dine, så nevnte du Tupac og Wu-Tang og sånne ting. Men når jeg snakker med Gerson og de gutta, så snakker de om 3-6, og det er nesten bare sånn Sørstad, Ghetto Boys, Pimp C, bare sånn Sørstad-shit nesten som de snakker om. Hadde du andre influences enn dem, eller? Nei, men jeg tror at jeg tenker mer på, eller jeg snakker om musikken som jeg hørte på når jeg var 12, liksom. Ja, ok, jeg skjønner. Men det var jo egentlig ingen av de som hørte på 3-6 når vi var 12, liksom. Jeg skjønner. Men bekymringsmelding da, altså. Hvis du skulle sagt liksom West Coast, East Coast eller sørstatsmusikk da, hvilken av de ville du sagt har påvirket mesteparten av fra du var 10 til du var 30 da? Jeg tror alt sammen like mye på en måte. Ja. Det er liksom en god blanding av det, og bare en forestilling om at du kan ta noe fra enhver type musikksjanger liksom, eller, og en regional liksom sound når det gjelder rapmusikk liksom. Du kan absolutt når vi er det liksom på sånn her, vår oppfatning av Oslo var liksom at de bare hørte på musikk fra New York liksom. Men det var jo sikkert ikke sånn, men det var jo på en måte mye av det som kanskje ble spilt på National Rap Show, og liksom at folk gjerne hørte litt mer på Jay-Z og den delen av rap når jeg var 10-åring liksom. Men vi hørte jo på liksom alt mulig, men den her listen der da, ja. Jeg vet ikke det, du er ikke helt enig. Hvordan ville din topp 5 sett ut da? Den er vanskelig å decipher. Altså personlig jeg, men jeg synes jo på en måte at det har mye å si hvor tid de her artistene kom liksom. Sånn her, at bare sånn her, hvis du skal snakke om liksom de, jeg tror at impact har noe å si. I min vurdering av det, så tenker jeg liksom at det har jævlig mye å si. Absolutt. Så jeg synes på en måte at det blir veldig vanskelig å lage en liste med folk som er døde. Fordi at Jay-Z kan aldri være over Tupac på en måte for meg. Bare sånn der med hvor mye Tupac gjorde før Jay-Z kom i det hele tatt, så blir det liksom, det blir vanskelig å sammenligne. Men hvis vi ser bort, for det her er det, her vil jeg tippe at de har tatt og Kendrick er jo sikkert en bedre rapper enn alle de der, men jeg driter i det. Jeg synes ikke han, eller liksom jeg har jo ikke det forhold til han som jeg har til Andre, som han har tatt hele stilen ifra egentlig. Absolutt. Liksom, sant? Så det... Jeg husker ikke hvilken plass Andre hadde på den lista. Han ville jo vært nummer en for meg. Jay-Z? Andre ville vært nummer en. Big Boy ville vært nummer to. Tupac, Kanye, Bon B fra UGK, og Pimp C. Så det er top 5. Det er min top 5. Og da er det jo Hvilken coast du er i 40
vill ha varit en topp 5 rapper. Han är den bästa rapparen någonsin. Han var faktiskt han har lagt mest trender, han har lagt mest ord. Han har lagt fucking han har lagt burgerkedjor och liksom Thrill Burger, det har ju Bambi också. Ja, det är sant, det är bäst på mat. Det är viktigt för mig. Ja, det är gärna. Och men du, i den topp 5 du nämnde nå så var det ju bara Southern rappers. Ja. Ja, nej det men så det var det var nog 50 gick nog någon från 50 vill jag ju ha haft på topp 5. Den blev jag lagd. Ja, men vad man hoppa? Okej, för exempel här då att 50 Cent är själv liksom är en topp 10 rapper, det är bara det disgrace. 50 Cent nummer är att han på nummer 1. Vad med Wayne? Wayne är för mig är top Wayne 3. Är liksom väldigt bra, men jag bara syns jag är inte så glad i Lil Wayne. Nej, liksom att han blev som superrapper. Jag likte Lil Wayne när han var i Hot Boys. Ja, jag skönde. Varför är inte Future det? Har BG varit framme i stället? Kommer inte Future på topp 20, topp 25? Vi får det också här på runt där. Ja, säkert. För här tror jag de tar höjde för längd på karriären. Impact. Antal hits. Så numbers. Är det Billboard? Så de må... Ja. Det må ha lite... Absolut, så det är mycket som går in i där. Men bara för att uppsummera din top 5-liste, det var Andre 3 Stacks. Du är ju lite, du är och 50 Cent. Ja, 50. Yeah. Okej, okay, så hvis vi tar random då, Andre, Big Boy, 50, Pimp C. Bambi. Ja, Pimp C. Det är alltid det där duorna. Det blir lite vanskligt. E40, oj. E40. Och E40, okej, men då har vi en top 6. Men oj, är en som för mig på något sätt är liksom världens bästa rappare, det är Dizzy Rascal från England. Det är sån där mest sån impact på mig som han var en i den där liksom. Det kan Dizzy, fucking bästa rapparen liksom. Och bara som på stilmässigt sån där du har, han producerat det första albumet sig själv, en egen sound, en egen måte att rappa, den är allt är liksom något helt sån där utav ingenting på något sätt, så absolut. Är det bara något kunst liksom. Fett. Så det fett. Ja. Ja, det var en intressant lista och på den listan så lägger jag märke till att egenart, originalitet är på den röda tråden i de sex då, för alla de är väldigt annorlunda, men alla de är på något sätt pionjärer i sin egen grej då på något sätt. Så det är fett. Det är dope och jag är ingen rapper. Det är kanske bara Drake som är på min topp 10 som samsvarar med den listan här. jag hade också puttat Future på den. Ja. Min topp 5. När det kommer till min topp 5, men jag är vuxen upp och jag har en bror, min kära Big Deuce. Han har puttat mig på rap och då blev jag puttat på väldigt sånt. Jag var ju på den East Coast-singen väldigt länge. Så det som du snackade om någon när han var, är du 12 år och hör på 36? Det var han. Ja. Jag menar. Och så min topp 5 är då Hov. Yes sir. Och jag syns också att Nas är en jävla bra rapper. Ja. Han är så kedlig svar på något. Ja, 100%. Men jag måste på något sätt äga lite att jag faktiskt är en Nas-fan. Det är liksom under... Men det är jag också. Liksom. Men jag vill ta Jay, jag vill ta Big, jag vill ta Wayne, jag vill ta Drake och jag vill ta... Väldigt politiskt korrekt list. Det är det. Det är för den är lite kedlig. Och som nummer 5 honorable mention. Vad är det? Personlig call. J. Cole är min favoritrapper. Blir ännu mer politisk. Vad sätter med Kendrick i listan vi? Jag kan inte putta Kendrick in i dag, för det är min, jag snackar bara om min person. Inte bara liksom sån där på en måte, vem som är bäst, men mina favoriter. Yeah. Och det är Cole over Kendrick. Cole is my favorite rapper. Så ja, det är min i alla fall. Men ända mer intressant, som jag spurtade om igår. What's your top 5 Bergens rapper from the Bergens Goat. Det är inte lov att säga så här. Nigga ska bli crowned. Har någon hört någon säga top 5 till Hov? Hvis du är på top 5 till Hov, det betyder du är solidified. Nu måste vi get top 5 live på Skjønte du. Top 5 Bergens rapper från Lars motherfucking Berger. Kommer till att starta några nabolagskrigar i Bergen. Casualties. Ja, nej, alltså jag har tänkt på det, men kan jag lägga lite regler för vi startar? Du kan pröva. Yes, okej. Okay. A-laget är en person. Sen det är 3 rappare. Ja, okej. Okay. Då blir ju listan en mycket lättare. Ja, okej, okay, nej, men A-laget som en då, för hvis ikke så har du tagit upp 3 allerede. Ja. Så A-laget är en. Men då måste jag finna, på något. Okej. Okay. Då vill jag säga att nummer 5, det är en rappare. Nu tar förbehåll om att du kanske inte vet vem alla är. Nej. Men nummer 5, det är en rappare som heter Verk. Ja.
Har du hørt om Werk? Yes. Ja, ikke det. Werk, han er en poet, og han ga ut et album, flere album og noen mixtapes rundt sånn 2009-10, rundt der, noen undergrounds. Jeg tok han med på en sang på albumet, eller to sanger på Helt om natten og Helt om dagen. En sang som han bare hadde liggende og ikke hadde tenkt å bruke, så jeg spurte om jeg kunne være med på sangen. Og så tok jeg med Bjørn Eidsvåg på samme sangen. Så det er en veldig spesiell låt som heter Lea, som han, han, Bjørn Eidsvåg og meg. Damn. Og Werk har på en måte ikke liksom slått igjennom noensinne, men han er bare helt utrolig egen og original og ja, veldig bra. Så han er min nummer fem. Mm. Og så, jeg skal sjekke han ut også. Gå inn i, så hadde jeg egentlig tenkt å liksom at altså, A-lag, de har på en måte de tre top positions. Yes. Så nå, nå fikk jeg litt mer plass. Mm. Men da blir det sånn at jeg visste ikke om jeg skulle ha Girson eller Kamelen som fire eller tre. Mm. Men nå har det mange nye plasser da. Mm. For jeg setter liksom Girson, Vågar og Stor P som nummer en. Ja. Nummer en, den århundredets bergenske rapper. Yes. Kamelen er på en måte en som har gjort så mye på så kort tid, egentlig. Altså, fyren er jo en, han er jo en legende. Ja, han, altså, han er jo en ekte legende. Ja, han er det. De kommer til å spille musikken hans om 15 år, og snakke om han i 50 år, liksom. Sinnssykt impact. Så han må være der. Han hadde tenkt egentlig på en fjerde plass der. Jeg vet ikke hva, jeg vil si at Flex må få være med på den listen. Mm-hmm. Flex skal være på nummer 4, nummer 3 er Kamelen, nummer 2, Tror kanskje jeg vil si Mats Dog. Mats Dog er egentlig fra Bodø. Ja, er det lov? Men han har bodd i Bergen hele livet sitt. Ok, der er det legal. Men han rapper ikke på bergensdialekt. Nei, han gjør ikke det. Men Bergen er en sinnstilstand. Ja, det, og en identitet. Men det er en fair. Hvis er enig, selv om du snakker rart, så blir du akseptert. Ja, absolutt. Altså, kjære Mats Dog, det er som er Dog også. Ja, han har utrolig bra stemme. Mm. Så det har ikke så mye å si. Men nummer en, man. Nummer en, det er jo... Altså, egentlig hadde jeg tenkt at nummer en og to er Vågar og Stor P. Mm. Og så vil det alltid være en sånn der... Hvem som er den beste. Mm. Ja, de er jo utrolig egne på hver sin måte. Mm. Men er det noe jeg har lært sånn, siste måned etter at Vågar døde, så er det liksom at det er bare så jævlig fucked up å ta ting for gitt. Så jeg har liksom hørt igjennom masse gamle greier. Og tekstene til Vågar er jo bare, altså, de er så bra, liksom. Ja. Han var så jævlig forut for sin tid, ja. På så mange måter. Så hvis jeg skulle sagt det nummer en, så er det vanskelig å komme unna Vågar. Mm. Absolutt. Så, men A-laget. Mm. Heavy. Ja, wow, du er en reflektert person, ass. Yes. Veldig reflektert. Shit. For sure. Nei, men da har vi bare for å oppsummere da. Werk, Kamelen. Ja, Werk, rekke for Flex, Kamelen. Men Mats Dog, A-laget. Ja. Nei, men den er helt fair, den. Den er helt fair. Og så noen honorable mentions. Shit. Ja, mange. Sånn, ikke jo, du... Jonas V, ja. Mike T, yes. Petter Beier, yes. Angelo, jeg har glemt. Ja, men de kom, ja. Det er en generasjon under. Hazy kommer jo til å være liksom, på denne topp femen i løpet av et par år. Jeg tror at han kommer til å få et kjempe nasjonalt gjennombrudd i år. Han er en studio rat. Han er i studio 24. Jeg har hørt masse ny musikk som er veldig egen og
Absolutt. Og det, det er en ting som jeg har veldig mye respekt for Hazy for, for at Hazy, han er, musikken hans og personligheten hans er veldig like. Han er veldig sånn, han he don't care about hva du syns, eller hva de kule syns, eller hva liksom, han vil bare create art, han vil create something, noe som er han, og han er en veldig laid back og chill fyr, og aldri har han liksom sånn, jeg har vært i studiet med han ganske mye, og aldri har det vært sånn, la oss lage det på grunn av det. Det har alltid vært bare, bare let's go. Bare let's make something. Lager vi dancehall, så lager vi dancehall, liksom. Mm. Og lager vi trap, så lager vi trap og alle de tingene der. Så det, så er mye respekt for han som en kunstner, da. Da tenkte jeg å gå innom litt låter og musikk som har sluppet uka her. Det er mye musikk å ta for seg. Jeg har lyst til å gå litt dypere inn i det senere, for det er mye fet musikk som har sluppet. First, honorable mention. Mo 3 fra Gæste gutter har sluppet sin første, sin solo-debut-EP. Dum! Dum? Ja, dum. Fy han er tak heter den. Ja. Det er 6 låter. Tunge 808s gjennom hele greia. Kule melodier. Kule melodier. This is the future of norsk musikk. Gæste gutter. Gæste gutter. Mm. Du, jeg møtte en, jeg tror jeg møtte han. Ja. Og jeg har ikke hørt musikken deres, men det var jævlig hyggelige gutter. De er jævlig hyggelige gutter, ass. Ordentlig karer. Gæste er også hyggelig. Du må høre på musikken dem, ass. Det er dritfett. Ja, jeg fucker med den, jeg fucker med den appen. Jeg har hørt på den 2-3 ganger. Den er fett, ass. Så har vi Afterlife. Yeet har sluppet nytt album. Fra statene, selvfølgelig. Han er aktiv, ass. Det var mye skriking og mye rah, men det var fett. Det var litt mange låter på albumet. 22 låter. Benny X har vært med å produsere mesteparten av albumet. Så har vi Stupe Kråke oppover bakke, shoutout Malik, første debut, jævlig fett. Så har vi Lovesick, Don Toliver, Kinda Boring, det var fett, men helt ok. Helt ok. Ja, det var ingenting som catchet meg. Ja, det samme, jeg hørte gjennom hele, og det var liksom, ja, det var Don Toliver. Det var Don Toliver, det var det det var. Så har vi Beethoven og Tyr, som har stoppet en single. En single jeg aldri hadde forventet skulle komme noen gang. Men det var litt jeg synes at Tyr hadde noe fete greier. Han har kult crush, og han har jo som oftest kult crush. Jeg liker jo mye av Beethoven sine greier, og jeg liker jo, jeg er stor fan av Tyr. Men sammen så bare beaten didn't make sense. Det var ikke noe hook-parti. Det var veldig sånn der det føltes ut som bare som vi snakket om tidligere. Det føltes ut som bare de prøvde å lage 3 låter i en låt, og prøvde å lage sånn tags til TikTok, liksom, sånn TikTok skal fange den opp, da. Så det var liksom, nei, det følte den ikke. Det var reachy. Det var reachy. Ok. Det var det? Det var det? Jo, vi må nevne en ting til. En ting til. Og det er at Balenciaga har en låt på vei. Det er faen meg sykt. Veldig kul rollout. Det var, det så jævlig fett ut. Vi gleder oss til å høre. Jeg snakket litt med de tidligere i dag, og den kommer til å det er en låt jeg kan snakke om på podden, sa de. Så jeg vil anta at, at det er en som smeller. Hvorfor tror dere når svenske rappere jobber med norske artister, så er det ofte partymusikk, type collabs? For å tjene penger. Ja, de vet at det er the bag. Det er på en måte ganske avvist, da. Fordi de ser på liksom, fra en som kanskje ikke bor eller holder til i Norge, ser på numbersene, ser at disse artistene kanskje gjør det stort, og så kollaber med de. Altså, norsk rap er jo litt spesielt også, sant? Det er jo litt altså, hvor du kan på en måte ha med svensk rap og dansk rap, så kan du ha klare assosiasjoner til fransk rap og rap fra Nederland, sikkert noe UK også. Mens norsk rap er jo ofte, jeg føler først nå begynner vi på artister som har et sound som minner om andre steder. Mens for eksempel Lars, da. Der er det jo musikk som er Lars Vaular musikk. Så hvis en svensk trapper skulle hoppe på en Lars Vaular låt, så måtte jo han ville hoppe på en Lars Vaular låt, på en måte. Ja, jeg stopper gjerne ofte opp i at sånn der, jeg vet faen hvordan folk skal passe inn. eller at mitt er så veldig mye I min egen fantasi, holdt på å si. Men jeg tror at de svenske artistene tenker gjerne at det viktigste for de er jo å få en sang ut i det norske markedet. Hvis de ser at det er noen produsenter som, eller liksom Balenciaga, er det liksom, hva er de produsenter? De er jo produsenter, eller de er liksom like mye produsenter som artister, på en måte, ikke? Eller? Så det er jo veldig naturlig å liksom
ja, finne noen som bare produserer hits, liksom. Mm. Kunne du ha gjort en feature med de her maske gutta? Ikke nødvendigvis Balenciaga, men en av, noe i den, i det, på en måte, i den verden, da. I don't know, altså. Nei, handler det om ingenting, det på låta? Ingenting er umulig. Nei. Men, jeg vet faen. Nei, ja. Det, altså, jeg tror ikke, ja, det kunne skjedd, men jeg tror ikke det kommer til å skje. Det er det jeg prøver å si. Ja, det kunne sikkert skjedd. Men jeg tror ikke det kommer til å skje. Hvordan plukker du låter du hopper på? Er det utifra hva den følelsen den låta gir deg, eller er det hva den personen, eller liksom hva? Noen ganger er det bare personlig. Ja. Og ja, men jeg jobber veldig lite med liksom sessions med skrivecamps eller liksom yeah. med produsenter som sender beats til meg. Det er ikke så jævlig mye så, yeah. Det som skjer i denne episoden her, folk legger deg til på Facebook, sender deg sin debutsingel, yeah. Og så, ja, nei, sant, du sender noen til meg, så er det bra, så hopper jeg på det. Absolutt. Det gjør det. Inboxen skal fylles opp. Det skal ganske mye til for at det er noen som sender en beat som er så fucking bra og yeah. så spesiell i denne verden av fucking milliarder av beats, liksom. Yeah. Så det er ikke så ofte at du liksom, altså, da må jeg på en måte ha tenkt ut et konsept for en sang i hodet, eller skrevet for lenge siden, og så får jeg en beat, og så rapper jeg det, og så hører jeg, oh shit, dette er jo en fucking hit, liksom. Absolutt. Men, ja. Men gjør du noe YouTube, da? Er du innom YouTube og hører på beats, eller gjør du kanskje ikke det? Nei, jeg gjorde det før. Ja. Eller, ja, jeg gjorde det før. Jeg føler det der alle startet. Ja, men nå er jo det blitt, YouTube har blitt så fucking next level nå. Nå er det jo faktisk ville produksjoner der inne. Mm. Ja, ja. Ja, nei, det er superbra produksjoner, men det er jo også liksom litt, eller det er fort gjort at det blir litt sånn identitetsløst, liksom. Absolutt. Fordi at det skal det, passe til alle. Ja. Men noen ganger så finner du bare en fet greie, og så klaffer det, liksom. Det er der folk starter, ja, men homie holdt på før det var type beats på YouTube, mm. Før faktisk YouTube fantes. Yeah. Mer OG enn det jeg trodde 2006-2007. Jeg visste ikke at musikken din gikk that way back. Nei, men fantastisk, my brother. Takk for at du kom innom. Tusen takk. Veldig, veldig hyggelig. Og go cop the merch. Bare snu deg, og så bender du down. Ok. Pause. Hvor er det man kan catche den merchen her, ja? Hvor kan du gjøre det? Catch our merchant. Ja, gå på min Lars Føvla, LarsFøvla.no. LarsFøvla.no. Go catch our merch. Catch en plate. En, hva er det heter for noe? Det heter en LP. En vinyl. En vinyl er uttrykket jeg var ute etter. Yeah. Go catch our vinyl. Avslutningsvis, kan du fortelle litt om det coveret? Mm, nei, det er meg da. Ja. Hvem er som har tatt det? Det er Lea som har tatt bildene, og så er det litt forskjellige sånn design. OK kontor har lagd noe design her. Dope. Og Jibril har også bidratt litt på noe av det filters eller hva. Veldig dope. Episode 19 is a motherfucking rap. Yes, we sir. Are baby. Hey, let's go. Moren din og faren din og hele familien din, søsteren din og bestemor, Sisse. Og alle sammen. Mamma! Moren din og faren din, grr, og hele familien, okay, din, okay. Nasri og Ahmet og Ams.